Hva har vi der? Jeg prøver å finne mobilen min, og den er borte. Jeg vet ikke hva vi der. Nå må jeg skru av. Hello. I dag så er det en veldig, veldig spennende dag. Det er 10. november, og jeg og Isabel, vi skal ha bursdagfeiring i dag. Som er her, som ikke har sagt gratulerer i dagen enda. Jeg gleder meg ekstremt mye. Klokka er 3, og det er cirka 3 timer til vi skal være på lokalet for å begynne å pynte. Først og fremst vil jeg si at denne videoen er i samarbeid med Ballroom, som er et event du kan leie, eller et lokale du kan leie for eventer. Jeg kommer til å skrive mer spesifikt om dette i infoboksen, så det er bare å gå og sjekke ut det hvis du er keen på et fett lokale i Oslo. Det er en ballsal, liksom. Tusen hjertelig takk til Matteo som eier dette her, som lar oss få lov til å feire Tines bursdag der. Videoen er også i samarbeid med myselfie.no, som er en liten sånn fotobooth, som er sånn sammenleggbar, og så kan du ha den med deg på sånne her type fester. Jeg har min stående i stua. Den er litt tung, så jeg skal... Det er min unnskyldning til å ta taxi dit. Isabel har jo bursdag i dag, og jeg har ikke bursdag før om 10 dager, men jeg tenkte at hallo, vi er to kule personer som kan samle dritmye for. Det er ca. 120 som har sagt at de skal komme, så det blir... Jeg håper det blir så mange som kommer, det er kjempegøy. Heng med, folkens. Dette blir kjempefett. Nå må jeg rydde ferdig rommet mitt, og så skal jeg sminke meg, og så må vi dra. Dette blir en kjempemorsom vlogg, dere. Jeg gleder meg så sinnssykt mye til å ta dere med på det, så dere får se at vi får pynte oss videre. Så heng med! Dette ble da outfitten og håret. Den kjolen her er dritfin. Jeg fikk den av Camilla. Når vi flyttet fra hverandre. Vi flyttet fra hverandre, høres ut som vi har slått opp. Men jeg ble i hvert fall veldig fornøyd. Klokka er i hvert fall snart 4:45, og jeg ble mye tidligere ferdig før enn det jeg trodde jeg kom til å bli. Så jeg har litt tid å gå på. Jeg kan rydde litt rommet mitt, for eksempel. Sånn ser det ut når jeg driver og sminker meg. Øl og sminke. Han som eier Ballroom, han sendte oss en melding, eller han sendte meg en melding i sted, og så skrev han sånn, trenger dere make-up-artist, så har jeg en her som kan fikse dere, liksom. Og jeg bare sånn, herregud, for en service. Jeg synes jeg hører hårspray. Heia. Heia. Det er kjempeuvant, men jeg føler at man skal være litt ekstra on my birthday. Yes. Men jeg kjenner at jeg er litt sånn nervøs, egentlig, fordi vi har jo bedt sykt mange mennesker, og mange av de menneskene har... spurte å ha med seg mange, og vi har bare, ja, så skal jeg da! Så det blir jo bare flere og flere, men det er jo hyggelig det da. Det blir jo Halloween-party ganger 3. Ganger 3. Så, men vi har plass, og det er fint det, og vi har jo vakt i tilfellet det skal skje nå, sånn at jeg tror det kommer til å gå bra. Men det er alltid sånn man skal hoste fest til dere som... Går det bra? Ja, det fikk jeg også. Til dere som er gamle nok og har hostet fest selv, dere vet at man alltid går litt rundt og bare sånn... Litt sånn skummelt og prøver å... Men her hjemme så tar jeg helt da. Da driter jeg inn liksom. Men når jeg skal leie av noen andre da, så blir det litt sånn... Jeg leier jo her også da, for så vidt. Work it, work it, work it, work it! Nå så er klokka 5:50, og Isabel og mammaen hennes kommer og henter meg. De slipper å ta taxi. For det første så regner det, og for det andre så har jeg med denne myselfie-baggen her. Og jeg gidder ikke gå og drasse på den. Jeg kjenner at jeg er så klar. Det har allerede begynt å komme noen hit hjemme hos oss på Fors. Og så drar alle sammen samlet ned til oss etterpå. Og jeg gleder meg så sinnssykt mye. Jeg har aldri gjort så mye ut av en bursdag før, så jeg er veldig happy. Og jeg gleder meg så sinnssykt mye til de som kommer. Det blir mange mennesker som jeg ikke har møtt før, så det blir hyggelig. Jeg har fått allerede masse komplimenter på håret mitt, og det setter jeg selvfølgelig dritstor pris på. Jeg har også valgt å gå for skinnjakke. Vi har knappe 2 timer på å pynte hele lokalen, så jeg håper at vi har tid, men jeg tror det skal gå fint. Fordi de har allerede satt opp bord og sånn. Altså, de hadde jo satt opp bord, fiksa musikk, fiksa lyd, fiksa hele stemningen. Matteo og de som eier Ballroom, sånn at det eneste vi trenger å bekymre oss for er ballongene og... Dekoren da. Og jeg gleder meg sånn dere. Det blir kjempegøy. Now we're here! Men da drar vi. Ok, ha det. Nei, du er god. Ok, ha det hyggelig da. Nå så står vi utenfor i In The Rain, og eieren har ikke kommet enda. Så... In The Rain! Vi står her og venter. In The Rain! Du har jo regnjakke og paraply. Du er skikkelig godt forberedt. Ja. Ok, så her kommer man inn. Wow, altså. Så går man opp denne fancy trappa her. Så kommer man inn her. Her så har vi garderober. Så her kan alle henge fra seg jakkene. Så her så skal vi ha fotoveggen, tenkte vi. Så kan man gå både der og her.
Så sånn ser det da. Her så er det sofakrok. Og her kan alle sitte. Inn her eller her. Så har man barn. Så her skal vi stå dritings. En etter en borte der. Er ikke vi heldige? Se på det lokale her. Det er jo helt insane. Scene. Blir bra, du gira? Skal du skifte, eller? Ja. Eller skal du gå sånn? Nei, jeg skal gå sånn her. Ja, gjør det. Du, går det fint om du er på YouTube? Ja, det går fint. Dette er Matteo. Hei, hei. Hei, hei. Det er han som har hjulpet oss med dette lokalet. Det er jo helt sykt. Jeg har snakket mye fint om det, da. Se, her har vi fått vin. Det blir bra. Ok, nå så sitter vi og prøver å dekorere litt her. Hva er det her for noe? Dette er også spons fra... Ja, vi har fått masse ballonger og dødskule pynteting fra Excellent Event. Mm-hmm. Det er en nettside som har masse sånne kule greier. Jeg har sjekket de ut, og det er derfor jeg vil ha det fra. Linker de infoboksen og skriver info der. Så hvis du skal feire bursdag eller noe som helst partygreier, så har de alt du trenger. Her har du servietter. Nei, men gud, det må vi ha. Rosa. Og så har vi sånn... VIP. Og så har vi fått sånne her. Birthday girl. Sånne banner over sånn. Ja, mm-hmm. Masse ballonger. Vi skal filme det når vi har satt opp alt. Men, se på de sugerørene. Nei, men da står du her. Ja. Fordi jeg står... Her står Matteo og fikser plakaten vår. Resultat. Og her står jeg med My Selfie-boksen og prøver å montere den. Nå så har jeg fått satt opp den her. Med this background. Det her er så jævlig nice. Wow! Så bra selfie-lys da. Men det blir mye mer lys enn hvis jeg trykker her. Så blir den dritsterk. Den er på baksiden, bare synes ikke. Ok, gjør det. Oi, wow. Oh my god, så jævlig fancy da. Oi, hva er det her liksom? Det er sånn kjene. What? Det er så jævlig. Kan jeg fortsette her også? Ja! Wow! Oh my god, for noen doer! Shit, ass! Har du en her? Jeg prøver å finne mobilen min, og den er borte, og jeg kan ikke ha med den her. Nå er det sikkert du, ja. Nå så er klokka 2, og vi er på vei hjem til meg fordi vi skal nærs. Nå så blir vi kjørt av Isabelle sine kjekke kompiser. Zakaria og Farao. Farshan. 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 Farshad. Farshad. Så nå skal vi hjem til meg, og vi skal ha tidenes nærs. Vi skal ha masse kjekke gutter på der. Hei, Ole. Ok, et spørsmål. Hvis jeg hadde vært en gutt, hadde du pult meg? Hei, Nelly. Gratulerer med dagen. Nelly, den gratulasjonen jeg ga deg var ikke fullstendig, for det er ganske mange flere mennesker her som bryr seg om deg. Blant annet
Ole Åknes, her er meg. Jeg vil bare si at jeg er veldig glad i deg, og tusen takk for en veldig fin feiring. Både deg og Isabel, altså, nå må jeg bare tøyke linsen her, jeg begynner å gråte. Det var veldig gøy, jeg koset meg veldig, jeg hadde så gøy, og jeg digget festen. Det var så gøy, ikke sant, Tinti? Det var virkelig. Si ja, jenter. Ja! Hun betaler meg faktisk for å være her. Oi. Got this motherfucking shit out. Bitch, hør her. Bitch, bare hør her. Bitch, shut the fuck up. Shut the fuck up. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Ok, jeg er på rommet ditt. Jeg vil altså du skal vite at det er så utrolig flott, Nelly. Og alle tingene du får til. Nå så er klokka 14.39. Oh my god, nå trodde jeg noen hadde gått feil. Herregud. Folk har alltid feil, og så kommer de bare inn her, liksom. Men fy faen for en kveld det var i går. Det var så jævlig gøy. Ja, best kveld på lenge. Vet ikke om jeg skal si noe mer. Jeg er ganske dårlig. Fikk masse shots i går, så takk for det til de som ga meg det. Nå skal jeg sove og se Orderud-saken samtidig. Har du sett Orderud-saken? Nei. På NRK? Burde. Ja. Er det noen som burde se det, så er det du. Du er så like og sånne ting. Ja. Eller, hæ? Liker du ikke å drepe og sånn? Jo, det er yngligst hobby. Ja. Nei, men takk for at dere så på. Snakkes vi neste video. Ha det!